Kjære medlem, jeg har lyst til å starte en julehilsen her med å ønske deg skikkelig god jul. Det tror jeg vi trenger, og vi trenger et lyspunkt nå, etter det som har vært et krevende 2023. For det har vært et tøft år for politiet. Med flyktningekrisa på grunn av krigen i Ukraina, med demonstrasjoner, beordringer og vakthold på grunn av krigen i Midtøsten. Økning i psykiatrioppdrag, folk som sliter økonomisk og blir kastet ut av hjemmene sine, på vei mot svenske tilstander, og piler som peker i feil retning på oppklaringsprosent og anmeldelser. Og midt oppi alt dette, så er det du som medlem som har stått og måttet håndtert de her krisene gjennom 2023. 2024 kommer også til å bli et krevende år. Det statsbudsjettet som ligger nå gjør at det ikke ser veldig lyst ut enda. Men forskjellen er at vi gjennom 2023 har fått frem hva som er situasjonen for norsk politi. Problemet er godt beskrevet av både ledere, medlemmer og tillitsvalgte. Og vi har løsningene. Vi har løsningene på hva som skal til for å snu situasjonen. En kortsiktig løsning er de 462 nyutdannede politistudentene, som kan settes inn i jobb ganske fort. En langsiktig løsning er å få på plass en bedre finansiering av norsk politi, gjennom en langtidsplan som gjør det mulig å planlegge og faktisk styre mer hva norsk politi skal jobbe med. Men før den tid så trenger vi jul. Og vi trenger litt fri, og vi trenger å ta tankene litt bort fra alt det tøffe vi står i. Men noen må jobbe. En ekstra takk til dere som skal passe på oss som har fri, og som går på jobb hver eneste dag for at vi skal være trygge. Jeg ønsker og håper at dere også får en rolig og fin jul, og at dere også gleder dere til 2024. PF skal fortsette å utgjøre forskjeller. Det skal vi gjøre sammen, og jeg gleder meg. God jul, og så ses vi i 2024.